heier den på Koss, og så er det inn igjen! Det er via en spiller til utligning! Marek Zappara stilner Vikingstadion! Ja, det er skummelt å lage frispark i de situasjonene der når man har spisskompetanse. Naturligvis er han heldig her, for den går via en viking. Spiller og forandrer retning og setter Iven Austbø. Dorsi. Vannspillerne står og ser på. Se på Trari. Han får all verdens tid, Roar Strand, med et godt forsøk. Så er det Zappara. Å, så lurer han den inn! Marek Zappara gjør 1-0 til Rosenborg. Litt underlig oppførsel av Håkon Oppdal. Men et Brannlag som bare står og er passive tilskuere. Ja, veldig passive. Går ikke i ballføret. Vi starter her. Se Toshins innlegg. Se Traoré som får lov til å frigjøre seg først. Uten at noen går oppi. Først så Roar Strand, som treffer Sigurdsson. Så Zappara, der Hanstveit gir alt for mye rom. Og det er heller ikke bra keeperspill av Håkon Oppdal. Men må jo skape sjanse her, skal det bli mål. Vi ser på Zappara. Feier den på mål! I gollen! Håkon Oppdal blir lurt igjen! Marek Zappara er i ferd med å ta en grusom revansje. Ja, og den Håkon Oppdal, det er nytter ikke å stå og rope og kjefte på lagkamerater i hvert fall, hvis det er det du gjør. Det er en gedigen keepertabbe på en smart slått frispark på Zappara. Men du, verden at en keeper av Oppdals klasse kan slippe inn den. Det er et merkelig skue. Marek Zappara sikter mot nærmeste hjørne. Nei, lengst der! Det er vakkert! Det er 1-2, det er match igjen på Ullevål! Å, det er så deilig å se! Den silkefoten til Zappara, det er som å se. Jeg har sagt det mange ganger før. Det er Slovakias backup. Jeg utfordrer. Har bare med seg storflor inn i midten. Så går han over ende. Og så blåses det faktisk straffespark. Ja. Nå er kønnen igjen. Zappara mot anledning Jarstein. Og den går i mål. Mål! For Rosenborg hjemmeskåring nummer 1100 i Tippeligaen. Styrer alt for øyeblikket. Ut på høyre til Fredrik Stor. Mot lengste. Kommer Traore på lengste. Nå kan du vel skyte Storflor. Og så er mottak for dårlig. Zappara. Kremmerhus fra Zappara! Ja, da, han har vært i fokus i denne kampen. Og så gir han her Rosenborg. Nielsen. Og det er hans sjuende for... Jeg synes det begynner å bli stor strekk i lagen allerede. Det er kun spilt 22 minutter. Skjellbrev. Her er Stor, og der er Zappara! Det er 1-0! Fredrik Stor til Marek Zappara! Og Rosenborg leder 1-0! Zappa er tilbake! Ja, dette var det vi snakket om, og de gangene hvor Rosenborg kommer seg rundt, på, spesielt på høyre kanten, så er Zappara nødt til å fylle opp inni boksen. Her gjør det. Her ble det skåring. Da kommer Iversen, skal punktere matchen, kommer forbi, og Myhre river av det, og den er ingen tvil om. Det må jo være rødt kort, og straffespark til Thomas Myhre i comebacket. River ned Steffen Iversen alene igjennom, og det var ikke dette her. Han hadde ventet seg, Thomas Myhre. Iversen, innsida her, og Thomas Myhre strekker ut armene og river tidligere landslagskollegaen i bakken. Til Marek Zappara mot Nikolai Stockholm, og Stockholm redder, og Zappara setter returen i nettaket, så har vi sett det også. Nikolai Stockholm tar på seg drakt nummer 1, redder straffe fra Marek Zappara, men klarer ikke å stoppe returen. Kommer ut av ingenting, og så har vi strafferedningen. Begynner igjen ballen Rosenborg. Kommer forbi Bjørnevik, holder den i spill. Legger tilbake til Zappara, har et godt skuddbein! Et godt skuddbein, en strålende kontring av Rosenborg! Konan Ja legger tilbake til Zappara, en ny følsom touch, og så var det to! Ja, og igjen så er det for det Rosenborg leverer hurtig angrepsspill. Det er Demidov som gjør grovarbeidet. Han vinner ballen helt ned i eget felt og setter opp midtbanespillere. Jeg husker ikke hvem det var som... Her ser vi det, Zappara selvsagt. På Lerkendal tidligere i åpningskampen. Zappara.
Et nytt vidunderlig skudd av Slovake. Marek Zapara. To mål på han, tre mål totalt. Jeg tror det blir poeng til Rosenborg. Ja, det mye samtaler for akkurat det nå. Hvis det ikke så må det skje et aldri så lite mirakel. Det er nok en gang Zapara, som du sier, og nok en gang så bruker han venstrefoten sånn som han gjorde mot Brøndby. Zapara har ikke fått vise seg frem så langt i kampen. Her en mulighet, Skjelbreid. Innlegg, Zapara! Og så skårer han! Hadde ikke fornemt det, så var han der med hodet. Hvor mange ganger ser du Zapara gjøre mål på den måten? 2-0 Rosenborg! Og hvilket treff på hodet, og hvilket flott Rosenborg-angrep. Det er en flott scoring som Zapara lager der på innlegget fra Per Siljan Skjelbreid. Meget, meget bra av trønderne. Risa mot Esediri, som vel defensivt ikke er noen styrke. Ah, så smeller det fra Marek Zapara! Rosenborg har snuddet! Marek Zapara banker inn 2-1! Ja, og der stemte touchen for Zapara. Og det er forspill av Rada Pritsa, som har hatt et glittrende innhopp for Rosenborg. Det er dette Nils Johan beviser på at Rosenborg har musklene. Det blir Zapara. Åh, den pen! Marek Zapara fører Rosenborg heledes fra 27-28 meter. Et lekkert frispark av Slovaken. Hans fjerde scoring denne sesongen. En søndag med mye dramatikk, og det har jo begynt opp i dette her også inne i Telenor Arena. Demidov. Ah, flott tofoldsfinta av Vadim Demidov. Per Siljan Skjelbreid. Demidov, Iversen, her går ballen veldig hurtig. Zapara bøyer den opp i vinkelen. Marek Zapara med en perle, og Rosenborg leder 1-0. Det kommer et fantastisk spill. Det Demidov som starter det hele. Zapara avslutter som ingen andre. Ja, flotte kombinasjoner, og vi har jo etterlyst skuddfoten til Zapara da, de siste matchene.